God morgen. Nå klokka 04:55. Tidlig morgen. Jeg på vei til Gardermoen. Skal ut på første reisen for i år. Og turen går til Kreisberg i Østerrike på årets første World Cup i Big Air. Og så er jeg utrolig heldig som får lov til å reise nå, for det har jo vært en del strengere regler i Norge. World Cup for året. Taggad? Er du taggad eller skrek? Taggad til. What's up, JK? Halla, nå er det klart for første verdenscup for året. Og så er Kreisberg i Østerrike, og det er World Cup i Big Air. Hoppet er der, og det er helt nydelige forhold i dag. Kunne ikke bedt om noe bedre vær, egentlig. Forventningene mine inn mot konkurransen er egentlig prøve å komme videre. Håper på å kunne komme videre med mine to triks, som er switch double cork 1080 og cork 900. Jeg skulle gjerne gjort switch bent til double 1080 også, men jeg følte meg ikke helt klar på den. Så håper å kunne komme videre nå og kunne gjøre det i finalen. Så ja, det ble veldig spennende å se, så jeg gleder meg veldig. Nå er det klart for finale her i Kreisberg. Jeg har en times trening før det hele startet. Jeg er jo utrolig nervøs, som alle finaler, men det tyder jo på noe godt. Nivået er utrolig høyt. Jeg trodde vi skulle klare å komme videre med en double cork. Så nei, det er utrolig å være med på å pushe nivået videre. Ja, hva synes du om hoppet? Må bli vant til det. Men det går egentlig fint. Litt ja. Snowy condition. Veldig snowy conditions. Men jeg blir med Johan, ja. Grunnen til at jeg sitter her i Oslo med et skadet kne er fordi da det var trening rett før finalen skulle starte, så landet jeg trikset mitt og kjørte ut i landingen, og der sto det en kar som jobbet på eventet, og han var egentlig ganske i veien for meg, så jeg måtte bremse skikkelig hardt og svinge under han. Han kom til eventet, sånn bare rett over plassen her, i det Johanne kommer ned. Nei, er det like vondt nå? Nei, det var jævlig vondt akkurat det. Ja, det er Johanne. Og i den harde bremsen så hekta skia seg fast i skjoggen og vrei kneet mitt skikkelig hardt. Så alt skjedde egentlig veldig fort, og jeg kunne liksom ikke gjøre noe med det. Hvis du bøyer ned et blant din kommer ut, bør du begynne å vikle noe. Altså, jeg kjenner hele veien. Ok. Det går jo. Åh, vi kruter! Oi! Du har sakket kruken, ja. Så nå venter jeg bare på å ta MR og håpe de finner ut hva det er, så jeg kommer fortest mulig tilbake på ski. Jeg får jo ikke tatt MR før karantena mi er over, så da må jeg vente litt før jeg får svar på hva som er feil i kneet. Det er jo veldig usikkert hva det kan være nå, men jeg prøver å tenke positivt og se fremover og ikke greve meg selv ned. Det er jo selvsagt utrolig kjipt å være litt på sidelinja, men sånn skjer. Jeg har ikke gjort noe med det akkurat nå, så da må man egentlig bare prøve å tenke positivt. Nå begynner jeg å se det med ganske mye, så jeg tenkte å prøve å være litt i bevegelse. Så jeg skal ta en liten økt her på stuegulvet og prøve å ikke belaste det kneet her alt for mye. Så, let's go! Da kjenner jeg at jeg må ut fra den karantenebula.
få litt frisk luft. Det hjelper jo på det meste. Så se om det noe gøy ute. Jeg går jo i sneglefart, så den turen her blir jo ikke så utrolig lang. Men det er jo bedre enn ingenting. Jeg kjenner jo at det er litt frustrerende å måtte vente til karantene over før jeg i det hele tatt får tatt MR. Men det er jo litt stress med tanke på at det er X Games avreise 23. januar, og jeg får jo ikke tatt MR før 19. januar. Så det er jo veldig usikkert frem til da hva det i hele tatt er med kneet. Så det er litt kjipt, men sånn er det.